Internasjonal politisk økonomi, det består av tre ledd. Det internasjonale, det betyr at vi skal studere noe av det som passerer grenser mellom land. Og i grenser mellom land så er det en del politikk, og i økonomisk forstand så dreier det seg om handelspolitikk og valutapolitikk. Så skal vi studere det politiske, det går på makt og interesser, og hvordan det kan påvirkes både bilateralt og i store organisasjoner i verden ut fra det enkelte lands eller organisasjon eller bedriftsståsted. Og så er det det økonomiske, som er hvordan du forvalter knappe ressurser i et land. Og da skal vi se på hvordan handel og finans virker både i Europa, EU og i verden ellers.